Da ønsker vi velkommen til statusmøte for 11 brukere. Her i Nydalen så sitter jeg, Eger. Helle. Og Alf. Vi starter med litt ståa rundt driftsforstyrrelser og feil. Vi har ikke hatt noen driftsforstyrrelser eller driftsmeldinger ute utover planlagt nedetid siden sist. Vi er jo ferdig med å utarbeide månedsrapport for februar, og ser jo nå at vi er tilbake der vi skal være da, når det gjelder tilgjengelighet, og hadde 100% tilgjengelighet i februar. Så det er bra da, etter en ganske trøblete januar. Funksjonelle feil, der er det viktig at man følger med på siden vår, hvor vi legger ut info. Siden forrige uke så har vi registrert to feil. Den første der går på at enkelte BRS-104-prosesser ligger i status initiert, selv om endringen er innenfor tilløp. Det vil si at det da ikke har blitt sendt ut korrekte meldinger til aktører. Hittil så har vi sett det på, jeg tror det er 5 prosesser. Så det er jo ikke mange som er berørt, men det skal være rett, så vi skal sende ut dette her. Så har vi også oppdaget at måleverdier for bruksdøgn 20. januar ikke er sendt ut for 1013 målepunkter. Det var jo en 20. januar hadde vi diverse tekniske problemer, eller 21. januar. Dette er jo en følgefeil av den hendelsen 21. januar. Så vi planen er å sende ut disse målverdiene så fort som mulig. Det jobbes det med. Vi har ikke utbedret noen feil siden forrige møte. Det kommer en månedlig service-release førstkommende søndag, hvor det ligger en del feilrettinger. Og så når det gjelder den feilen med at denne versjonen av Google Chrome ikke fungerer, så er den planlagt rettet på torsdag ettermiddag etter kontortid. Så bare nevner det litt spesifikt. Der kommer det fortsatt en del henvendelser. Ja. Yes. Litt som Egil inne på, nært forestående ny månedsrapport. Litt av forutsetning på beregningssiden er jo at vi har ferdigstilt DPS5-versjon for alle nettanleggingsområdene for hele februar måned. Ikke all verdens til backlog. Vi har en slenger litt tilbake i tid, også en liten håndfull på dagens DPS5. Dog lite varsko for bruksdøgnet 29. februar, der det er noe høyere antall nett som da feiler. Bruk gjerne dagen til å undersøke og utbedre, så håper vi at flest mulig av de å kjøre OK på morgendagens automatiske DPS5 for da bruksdøgnet 29. februar. Litt vesentlig at det skjer for at vi også da skal kunne få ferdigstilt februar måned. Vi vil vel som vanlig legge ut en nyhetssak når det er på plass. Men som sagt, noen med en liten hjemmelekse for 29. Og så er det som sagt noen får slingere for da 25. og 28. Ja, litt om avviksoppgjør. Planen er jo som normalt å ha kjøring den 15. Ettersom det er feil på en søndag, så legger vi opp til kjøring da mandag 16. Med påfølgende fakturering, kreditering og utsending av meldinger tirsdagen etter, altså 17.
Vi tar sikte på, som tidligere avviksoppgjør, å distribuere ut lista nært forestående til netteiere med målepunkt som nå ligger an til store avvik. Jeg gjør samtidig oppmerksom på viktigheten av at aktørene, både kraft og nett, er ute og har varsellampene på, gitt at det mottas verdier fra Elløb som er urovekkende eller unormalt stor. Da. Og det gjelder jo for så vidt på innsendingsbiten også. Men i hvert fall, vi har en aksjon på dette tidlig neste uke, så håper vi at vi kan fortsette den gode trenden fra februar, der vi får kjørt et avviksoppgjør uten noen som helst manuelle posteringer. Over til litt øvrige aktuelle saker. Oppdatert norsk eller delstandard for gjennomfakturering basert på EOF versjon 3.0 er nå klar for implementering. Vi har lagt ut informasjon om dette på elløb.no. Så alle sammen, les dette, sett dere inn i det. Det er nemlig frist for implementering den 20. mars. Og det er rett rundt hjørnet. Har dere spørsmål, så... neste punkt ble det snakket om også for noen uker siden, hvor det er en systemleverandør som har hatt feil på oppdatering av avgiftsinformasjon på en del målpunkter, altså ca. 1,1 millioner målpunkter. Og dette skal det rettes opp i. Det skal sendes inn grunndataoppdateringer med BRSNO 302, som skal gjøres på ettermiddag kveld over flere dager. Kraftleverandører vil da motta meldinger om dette, og det er planlagt at det startes innsending av disse meldingene tidlig i neste uke. Vi har ingen strukturdataendringer nå kommende uke. Men i neste uke, tidlig neste uke, så gjør vi klart for å fakturere gebyrer for februar. Ja. Funksjonelle endringer. Ingen endring på det som ligger ute der, på den oversikten her. Minner jeg om at det kommer en del endringer i juni, som alle må være forberedt på. Og det kan man lese mer om da, på den tiden det er referert til. Vi har planlagt nedtid førstkommende søndag fra klokken 12 til 24 for månedlig service release med en del feilfikser. Nå kan man nevne at neste søndag, den 15. så blir det en lengre nedtid, da er det en sånn kvartalsvis teknisk patching av Da blir vi nedtid fra klokken 7. Neste møte er neste uke til vanlig tid. Ja, spørsmål? Ja, jeg kan skyte inn, for det dukket opp noen spørsmål her rett før møtestart, og det gjelder da elsertifikatpliktige forbruket. Det er jo en egen side i Elløb aktørportal under beregninger, som heter for kalkulasjon elsertifikatpliktige forbruk. I bildet i aktørportalen der så står det jo at vi viser tallene for januar til og med desember 2019. Det er jo ikke riktig. Vi var vel inne på det i forrige onsdagsmøte også, at det Elløb beregner er elsertifikatpliktig forbruk fra 18. februar og ut desember. Så bare en liten note to self der på at det Elløb har beregnet gjelder fra vi gikk på lufta 18. februar 2019 og fremover.
Ja, spørsmålet fra Tor Einar Haugom. Har feilen på 1,1 million målepunkter konsekvenser for avgiftsberegningen kjørt i Elhub? Det skal ikke være det i forhold til elsertifikatandelen. Det er andre avgiftsinformasjonspunkt det her er snakk om. Så om det var svar på spørsmålet. Ja, så er det et spørsmål. Hvordan ligger det an med oppdatert testmiljø? Det har vi jo vært innom flere ganger. Går det ut til at det gjelder oppdatering av testdata i Extra 2? Er det det som er spørsmålet? Ja, det stemmer, ja. Ja, vi, det er litt som før, vi kommer med informasjon, det er under planlegging, og vi kommer med informasjon så fort vi har noe konkret. Ja, så er det spørsmål, er det noen grunn til at vi ikke kommer inn på Elhub aktørportalen via nettleseren Chrome? Ja, det er jo da en feil vi har i komponent. Det ligger informasjon ute om det på den siden hvor vi kjente feil. Vi var jo innom det nå, og det er planlagt rettet nå førstkommende torsdag. Også i morgen. I morgen, ja. I morgen etter kontortid er det planlagt rettet. Yes, da har det ikke kommet inn noe mer, så da takker vi for dagens møte, og så snakkes vi igjen neste uke. Ha det bra!